I Matteus 20 står det, men Jesus kalte dem til seg og sa, «I vet at fyrstene hersker over sine folk, og deres stormenn bruker makt over dem. Så skal de ikke være blant eder, men den som vil bli stor blant eder, han skal være eders tjener. Og den som vil være den første blant eder, han skal være eders trell. Like som menneskesønnen ikke er kommet for å la seg tjene, men for selv å tjene og gi sitt liv til løsepenger for mange.» Så det er med en måte å tenke på, men en måte å tenke på autoritet og makt og styring på. Og Jesus gjør klart at det er her to grunnleggende forskjellige styringsmodeller. Den som man kjenner fra verden. På den står det, de som kalles eres velgjørere, de som sier de skal gjøre vel, de hersker. Stormennene bruker makt. Og så sier Jesus, i mitt rike er det ikke så. Altså, mitt rike er ikke denne verden. Ingen makt. Det er tjeneste og hjelpsomhet og kjærlighet, det er prinsippet. Nå skulle jeg si litt om Europa, og som syvendagsadventist så har vi noen interessante synspunkter på Europa, og jeg kan oppsummere det ganske kort ved å referere til Ellen Whites uttalelse i Den store strid, hvor hun sier at det gamle tyranni vil igjen reise seg i Europa. Og når vi sier det gamle tyranni, så mener vi at det som vi kjenner Europa, som karakteriserte Europa med statskirkemodellen i århundrer, altså i middelalderen, før reformasjon, opplysningstiden og revolusjon, det som ble dempet og satt til side og kneblet og holdt nede og gitt oss en frihet vi har i dag, det gamle tyranni som kommer tilbake, og det er en fantastisk uttalelse. For eksempel når vi står i Sverige, så kan jeg ikke unngå å tenke på svenske toppolitikere, Carl Bildt og kompani. Jeg har svært for å forstå hvorfor de ikke har skrupler med å anbefale at Sverige skulle oppgi noen grad av sin suverenitet som nasjon. Mitt synspunkt er jo det at aldri har noen gang menneskene i hele vår slekts historie hatt en sånn frihet som vi har i dag. Tenk nasjonalt og folkelig. Maken til sånn frihet har historien aldri sett. Det er mange grader av frihet, og det er mange grader av tvang. Men en åpne samfunn, for eksempel den beste offentlighetslov i verden har man i Sverige. Ikke noen sted i verden kan man som, i den grad som i Sverige gå inn og kreve opplysning om enhver korrespondanse, et hvert vedtak, enhver lovforordning, et forslag som man kan i Sverige. Det kan man også i andre nordiske land, og også i mange andre land. Men mye mer besværlig. Selv i Danmark er det langt mer besværlig enn i Sverige. At svensk vil oppgi en sånn offentlighetslov er for meg en gåte. Og at man forsøker å innbilde folk at man ikke oppgir den, for eksempel hvis man går inn i et europeisk fellesskap, i en union, det er en enda større gåte for meg. Men som jeg skjønner meg når jeg antyder disse ting, og det blir kun antydninger sånn kort tid som vi har, det er å si at jeg tror jo ikke, og går ikke rundt og mener at det europeiske fellesskapet, eller den europeiske union, er dyre i åpenbaringen. Sånn oppfatter jeg det slett ikke. Så går til åpenbaringen 17, så står det de ti, altså de verslige makter, har ikke fått noe rike. De får ikke noe rike opp å stå, før de får et rike opp å stå under ledelse av dyret. Det første da det blir et rike. Og det blir et rike som får et kortvarig karriere. De står opp, og de står opp for siste gang, for så ødelegges og destrueres. Det står de skal gå løs på hverandre, og dyret skal brennes, og så videre, og så videre. Babylon skal destrueres, så det er hele 18. kapittel. Det ender i ødeleggelse. Så det rike man ikke har, det vil man få. Men man vil få det på helt spesielle betingelser, og man får det jo ikke i og med at man får en europeisk union. Men den europeiske union har noen prinsipper vevd inn i sitt tankemønster, og sitt statsdannelsesmønster, som er lett på linje, sterkt på linje med det man har tenkt klassisk Europa. Det er en europeisk idé. Det er en klassisk europeisk idé. Det er den idé som vi tilskriver det gamle Europa, og det er det gamle Europa som Ellen White for eksempel uttrykker det, igjen vil komme til hederverdighet, og det gamle tyranni vil igjen reise seg. Men ingen må misforstå hvordan det der henger sammen. Jeg skulle lese måske et par tekster til, for å snakke om noe generelt omkring det her. Vi leste her altså at i verden er det så, sier Jesus, at man hersker over hverandre, men ikke så blant eder. Har en annen tekst her i
Det 23. kapitlet i Matteus, vers 8. Men ni skal ikke la eder kalle rabbi, for en er eders mester, men ni er alle brødre. Så det fantastiske prinsippet er at vi alle er brødre. Forstå hva det betyr. Det betyr vi er lik for Gud, men vi er ellers ikke lik. Matteus 23.8. Og hvis du nå for eksempel tar den franske uavhengighetserklæring, eller frihetserklæring der fra revolusjonstiden 200 år tilbake, så står det frihet, likhet og brorskap. Og frihet, det kan vi alle forstå hva det betyr. Likhet for loven forstår vi alle. Men brorskap aksepterer vi ikke. Man kan ikke lovgi om brorskap. Er du med på det? Man kan ikke, som man gjorde for eksempel i den kommunistiske verden, si at man avgjør nå at det skal være broderskap. Vi er alle kamerater. Vi skal inn i et kommunistisk samfunn hvor alle er like. Ellen White, hun er så klok at det er ingen som kommer opp ved siden av henne. Hun sier hvis den idé som sosialismen fremhevet i sin begynnelse i slutten av forrige århundre ville gjennomført internasjonalt og universellt, ville være den største ulykke som har ramt menneskeheten. Det er syn på den franske revolusjonen som debatter. Og der står det, den franske revolusjonen står det, man skal lovgi om frihet, brorskap, likhet og brorskap. Man kan ikke lovgi om brorskap. Det er det helt andre forhold når det tales om det i Bibelen. Det står, du skal ikke kalle noen rabbi, for I er alle brødre. I, på hvilket grunnlag? På det grunnlag at Gud er Herre, ellers ikke. Er du med på det? Det finnes ikke noe annet navn under himmelen hvor vi skal bli frelsen til dette navn. Dette ene navnet, Jesus Kristus. Så derfor står det, men I skal ikke la dere kalle rabbi, altså lærer, men en av deres mester, og det er Gud. En mester, og det er vår Herre. Ingen andre. Derfor å lovgi om brorskap er simpelthen å ha misforstått det mest elementære bud i frihet. Og så står det, du vet hvordan det var, man har forsøkt for eksempel i den humanistiske verden å lovgi om brorskap. Og du vet at det står disse berømte ordene i den franske erklæringen, altså frihet, likhet og brorskap. Og det er det som har vært grunnen til ulykken for eksempel i den kommunistiske verden, at man løper helt ut og lovgir om brorskap. Man kan ikke forbyde folk å mene og tenke og tilbede. Vi kjenner det godt som syvendagsadventister at staten har full rett og har plikt og er av Gud beskikket til å lovgi om de seks siste bud. Men staten og myndigheten skal holde seg fra å lovgi om de første fire bud, inkludert sabbatsbud. Man kan ikke lovgi at folk skal tro på Gud. Man kan ikke lovgi at man ikke skal banne Gud. I Sverige, i Danmark, i Norge har man blasfemiparagrafer. Og det er helt vanvittig at vi så frie land som i Norden har blasfemiparagrafer og ikke får lov å ikke tro på Gud eller vanære Gud, altså som har i den muslimske verden. Det er en forkvaklende, kuende regel. Folk skal få lov å banne den Gud du tror på. La Gud med det. Forstår du? Det hører til de første fire bud. Men det er klart staten har rett til å lovgi om de siste seks bud. Det er forholdet menneske og menneske imellom. Og da lovgir man om handlinger, ikke om holdninger, ikke innstilling, ikke attityde, ikke motiver. Man kan ikke lovgi om motiver, man kan kun lovgi på handlinger. Danmark for eksempel er et vidunderlig land på den måten at man har ingen lovgivning som man har i den engelsktalende verden hvor man taler om circumstantial evidence, det vil si omstendigheten omkring en voldshandling for eksempel. Det kan dempe straffen eller skjerpe straffen. Avhengig av om man skjønner at vedkommende gjorde det med overlegg og så videre, og omstendighetene skal trekkes inn i det. I Danmark så er det mer sånn, som en eksplosjon, altså. Var det en eksplosjon, eller var det ikke en eksplosjon? Var det en voldtekt, eller var det ikke en voldtekt? Forstår du? Altså, man går på handling, og det er det sunneste prinsipp, du må gå på handling. Du må ikke gå på innstilling. Du må ikke dømme folk på deres motiver. Du kjenner dem ikke, kun Gud kan avgjøre den sak. Hvis Gud vil du skal kjenne dem, fint. Når Jesus opptrer overfor jødene, så visste han hva de tenkte i sitt hjerte, står det. Og det er utmerket, men det er en informasjon du ikke får fra deg selv, og ikke fra medmennesket, men fra vår Herre. Og da kunne du, eller fikk. Er du med på ideen? Vel, jeg tar... Og jeg skal ikke kalle noen på jorden eders far, for ene eders far, han som er i himmelen. Ikke det enkelt. Derfor må du og jeg holde opp med å tenke sånne hierarkiske systemer med overordnet og underordnet og sånn. Det er noe som heter autoritet og naturlig autoritet, og så er det en unaturlig autoritet.
Den som griper inn mellom, i forholdet mellom Gud og menneske, det skal alle la, holde seg fra. Som Ellen White sier, hvis en mann sier at Gud har kalt meg til så og så, da overlat det til Gud og mannen. Hva skal du ellers overlate det til? Du går til regjeringen, eller til riksdagen, eller til dommeren. Du kan ikke avgjøre sånn forhold. Du har ikke rett til å avgjøre det. Ingen har rett. En autoritet mennesket ikke har gitt. Derfor står det her, heller skal jeg ikke la eder kalle lærere, for en er eders lærer, Kristus. Men den største blant eder skal være eders tjener. Ok. Det er bare sånne generelle bemerkninger omkring disse ting her. I 1. Samuels bok, det 8. kapittel, så har vi beretningen om hvordan jødefolket ønsket seg en konge. Og de ønsket det meget sterkt. Samuel var blitt en eldre herre, og han skulle dø. Men før disse ting ble nå avviklet, så ville folket ha en konge, så de ble som alle de andre folkene omkring dem. Og jeg skal ikke lese hele det kapittelet der, men det står i 7. vers. Da sa Herren til Samuel, lyd folket i alt hva de sier til deg. Altså, ønske om å få en konge, la dem få en. For det er ikke deg de har forkastet, men det er meg de har forkastet. Med det samme du velger deg en autoritet over deg, uavhengig av Gud, så er du ute på gale veier. Da har du forkastet Gud, du har satt Gud til side, og da har du skiftet autoritet, referansen til autoritet, på en helt fatal, tragisk måte. Da kom kongen inn under Gud, så det var en mellomting. For kongene ble salvet av Gud, og Gud hadde hånd i hanke med, og profetene var enda i aktivitet, og presteskapet fungerte, og helligdomstjenesten virket. Så det var muligheter for å dempe altså systemet, men systemet som sådan var en forkastelse av Gud. Det er meg de har forkastet, og ikke deg, Samuel. Men det er, så jeg ikke skal være kong over dem. Og så kommer det veldig interessant vers lenger ned, i det 18. vers i det samme kapittel, 1. Samuel 8. Da skal jeg en dag rope til Herren for den konges skyld som jeg har kåret eder. Når kongen hadde gjort alt det han ville gjøre, og fått dem som tjenere, som treller, og de har betalt sin skatt, og vært underkuet, og løpt i lakeirunder omkring han, og gjort alt det som kongen krevde, så skal de til sist rope til Herren for den skyld, altså for den konges skyld som vi har kåret han. Men den dag skal Herren ikke svare eder. Det er interessant. Det er på samme måte som man kan, når det kommer til økologi. Det fremhever også Ellen White det prinsippet om at når vi ødelegger naturen, når vi ødelegger jorden og vannet og luften, så gjør ikke Gud noen mirakler for å rette på det vi har ødelagt. Når vi roper til Gud, så blir ikke vannet rent. Og når vi roper enda høyere, så blir luften ikke mindre forurenet. Når verden er ødelagt, lar Gud oss leve med det. Når de roper til meg, på grunn av den kongen som jeg har satt over eder, da svarer jeg ikke. Når en gang Europa har kneblet nasjonalstatens suverenitet og uavhengighet, og du roper så høyt du vil, da roper du for sent. Det er derfor det dreier seg om i det som i sunnhet. Det gjelder om å bevare det du har. Er du med på det? For så unge mennesker, de har ofte ikke forstått at sunnhet, styrke, intelligens og vitalitet er noe de har en porsjon av. De har en grad av vitalitet i sitt liv. Og fordi man har overskudd når man er ung, så overforbruker man, og så betaler man sin. Når man er 35, begynner man å betale. Når man er 45, er man kadaver. Når man er 30, så vet man ikke hva man heter. Og det er en tragedie. For man skulle kunne leve lykkelig, våken, hele livet. Derfor må man ta vare på det man har. Frihet er noe man hegner om. Man har kjempet seg til frihet, og man taper den med et slag. Det var lett for Esau. Han solgte alt sammen for et måltid mat. Det er lett å avgi det, men det går ikke an å få tilbake. Det står han søkte, men han fant ikke bot. Han fant ikke rom for bot enda han søkte det med tårer. Veldig interessant oppfatning av hvordan det går. Derfor skulle mange tro at, og ofte er det mitt inntrykk, jeg vet jo ikke hva folk innerst inne tenker, men på basis av hva folk sier og politikere sier, så er det som at frihet er noe man kan kjøpe og selge som sokker og smør. Altså. Det kan man få litt av og avgi noe og kjøpe litt mer tilbake. Frihet er noe man har,
Och när man kämpar för att behålla något man bevarar, det får man inte sån utan vidare. Jag ska ta en annan text för att minna om Bibelns höje syn på frihet, och det är Andra Mosebok 21. Det står, hvis du köper en hebraisk träll, så ska han trälla för dig 6 år, men det 7:e år ska han gis fri. Det är sabbatsåret. Varför skulle han gis fri? För Guds högsta önske var att varje man var fri och oavhängig, så självständig som överhuvudet möjligt. Av samma grund skulle alla Israel lära ett hantverk så de kunde ernära sig själv, visst nödvändigt. Av samma grund säger Ellen White, all ungdom i adventistsamfundet skulle lära sig ett yrke och vi kan underhålla sig själv visst nödvändigt. Det är inte siktigt nödvändigt. Det är möjligt de aldrig förbrukte. Av samma grund som prästen i Israel, de levde av tiden och fick aldrig brukt sitt hantverk. Men de skulle ha det. Förstår du principen i det? Och så står det, på samma måte när du får det hebraiska tälet, man kunde betälla många grunder, sjukdom, olycka och så vidare, för äldrenes dåligdom, så kom du i tjeneste förhåll, i tälleförhåll till ett annat människa. Men det skulle kun vara 6 år, 7 år fri. Och du skulle gå med startkapital till att starta på ny och vara självständig. Gud önskade att hans folk skulle vara uavhängig, fri, självständig, individuellt självständig. Och därför när man stod samman som en menighet, så stod man samman frivilligt. Det blir inte lovgivet om att vi ska stå samman i menigheten. Det är något man väljer, inte sant? Man kan inte lovge samhåll, broderskap, kan man det? Nej, du kan be om det. Du kan arbeta för det. Du kan älska och tjäna. Och du kan uppnå det hvis folk frivilligt väljer det. Men du kan inte lovge och tvinga folk till broderskap. Det trodde man i kommuniststaten. Man trodde man kunde lovge om broderskap i hela Sovjetunionen. Och så håller man locket på i 70 år. Man tar locket av så exploderar olyckor. Alltså, jag förstår inte att någon ännu försöker att inbilla sig att det är möjligt. Och fördi man är så öppna samfund, har så öppna samfund som man har i Västeuropa, för exempel. Och fördi man så villig menar att det här kan vi bevara och detta är så inarbetat i folket och i mentaliteten, så vill det inte kunna sånt säljas över natten. Så man tror att när man önskar att lovge om centralisering i Europa, så tror man det är helt ufarligt. Alltså många tror det är helt ufarligt. Men det man inlater sig på, det är akkurat detsamma som vi har sett i det klassiska Europa, det gamla Europa som vi kallade det för, som vi har sett det för exempel i humanistisk, kommunistisk stat, och som vi ser om hela världen, överallt hvor människor får makt vill de ha mer makt. Och det är inte nog att man väljer folkestillingar, för man kan välja sig en tyrann, kan man inte det? Och folk tror att hvis du bara har ett samfund hvor du kan, folk fritt kan gå till stemmeurnene och stemme och välja, så har du demokrati. Största nonsens som finns. Du kan välja en djävul till att leda dig. Det är inga problem. Alltså det som det drejer sig om, det är att skaffa sig mekanismer i samfundet hvor du kan fjärna ledaren. Det är den viktigaste mekanismen i ett demokrati. Amerikanska grundlag gör det väldigt klart. Att en dag folk inte önskar regeringen, ska folket fritt kunna fjärna regeringen och ingen må hindra folk i att fjärna regeringen. Därför man har mekanismer inbyggt i ett öppet samfund, ett demokratiskt samfund, och du kan fjärna en sån ledelse, det förstår du idén. Och någon tror att du kan gå in i ett system hvor mekanismen för att fjärna folk inte är till stede, och så tror du kan bevara frihet. Makt korrumperar och mer makt korrumperar mer, och total makt korrumperar totalt. Det är en ganska sund psykologisk lov, hvordan mennesket er. Altså, jeg snakker sånn i karikaturer her, for at du skal være med på det her. Når du tar din hebraisk trell, skal han trelle i 6 år, men det 7. år skal han gå fri. Hvorfor? Han skal være fri. Og hvis han da ikke vil være fri, han sier, jeg har det godt hos min herre, jeg har et fint jobb her, jeg har god lønn, jeg har trygghet for min familie, min hustru, mine børn, her vil jeg bli. Da skal Herren ta denne mannen til sin dørstolpe, och sätter en syl genom hans öre och in i dörrstolpen. Och så får han detta tegn i sitt öre. Och så följer Ellen White till. Väldigt fint. Hon säger, detta var ett vanärende tegn i Israel. Skam. En man kan bli fri, men vill inte bli det. Då ska han vara träll på livstid. Är du med på det? Och så, vi har ofta lärt att tänka så att bara du får offentlig, permanent, ansättelse,
og ansettet for livstid, og fastlønner, alt trygt og alt fint, og staten betaler det offentlige, så er lykken der. Det er ulykken i Israel. Forstår? Det er derfor du fikk det tegn. Han vil ikke gripe sabbatsåret, sabbaten og sabbatsåret, minne om frihet, uavhengighet av trellesystemer og trell under andre mennesker og andre menneskers meninger og formynderi. Det ene er Gud. Det ene som er lærer, det er Gud. Det ene som er herre, det er Gud. Ingen andre kan være det. Og det er det som er grunnlaget for et hvert åpent samfunn og for et hvert demokrati. Les en annen tekst for deg. Jeg kan lese i Jeremias 31 i Hebreerbrevet, det 8. kapittel. Vi kan lese Hebreerne 8. Der står det i det 10. vers i det Hebreerbrevet, det 8. kapittel. For dette er den pakt som jeg vil opprette med Israels hus etter hine dager, sier Herren. Jeg vil gi mine lover i deres sinn, og jeg vil skrive dem i deres hjerter, og jeg vil være deres Gud, og de skal være mitt folk. Er ikke det flott? Så det er en ny pakt. Så det er en ny, det er en ny overenskomst mellom den som leder og de som blir ledet. Og her går det ut på at ikke Gud skal tyrannisere noen, men han vil skrive sin lov i våre hjerter. Og så står det, og de skal ikke lære hver sin landsmann og hver sin bror å si, kjenn Herren. Hva er det for et system? Du vet, i et hierarkisk system, så er det noen som har innsikten, og noen som har informasjon og kunnskapen, andre har det ikke. Av samme grunn har man lukkede systemer. For eksempel det europeiske forsvarssystemet, så er det lukket omkring politi, rettsvesen, diplomati, økonomi, lovgivende forsamlinger, ministerrådet, kommisjon. Det er alt sammen hermetisk lukket. Hvorfor er det lukket? For det er noen som har privilegiert adgang til informasjon, og så er det de andre som ikke har privilegiert adgang til informasjon. Og de som har adgang til informasjon, de har også retten til makten. Er du med på det? Husk altså, innsikten gir retten til makt. Så skal det ikke være. Da skal det ikke, og de skal ikke lære hver sin landsmann og hver sin bror å si, kjenn Herren, for de skal alle kjenne meg fra den minste til den største iblant dem. Altså, jeg blir helt beveget. Hver gang jeg leser en sånn tekst, så blir jeg tatt av det. Ville du bo i et land hvor ingen spurte sin neste, kjenner du Herren? Her skal de alle kjenne ham, fra den minste til den største. Hva synes du om det systemet? La oss gå inn på det systemet at Jesus Kristus er Herre og skaper og opprettholder alle ting. Og det er han som er lærer, det er han som er far. Det er han som er styrer, det er han som er konge. Og den som ikke vil være borger hvor han er konge, jeg vet ikke hva han vil. Vil ikke du være borger hvor han er konge? Det er det man vil. Og det har du systemet. Ingen skal spørre en annen, for de skal alle kjenne Herren. Det er derfor jeg har et falsk begrep i Europa også om presteskap. Prestene kjenner liksom sannheten. Prestene skal hele tiden presterere. Hva er det for noe? Alle prester. Når Jesus, eller Gud sier til jødefolket der i 19. kapittel i 2. Mosebok, jeg vil gjøre til et hellig folk, et kongelig presteskap. Et hellig folk. Hele folket er helliget. Det er et kongelig presteskap. Hva mer vil du? Den samme tekst har Peter og siterer det Nye Testamentet og sier, menigheten er et hellig folk, et kongelig presteskap. Det er det Luther fremhever når han kommer i reformasjonen og sier, de troendes presteskap. Alle som tror er prester. Og Ellen White sier, børn på 8 år kan være kristne. Og der må du og jeg respektere et barn på 8 år som kjenner og tror sin Gud. Er du med på det? Ja, det er klart du er med. Jeg spør hele tiden så dumt, sier vi god. Du spør, forstår du det, forstår du det? Altså som alle. Vel, du, jeg ville bare sånn si det her innledningsvis, så skal jeg forsøke å ta noen eksempler på det motsatte, for å se kontrasten. Jeg har en er det her nede? Altså, du ser her, det er en linje her. Det var en berømt, det er det berømte linjebildet fra Platon, den greske filosof Platon. Det er ikke så farlig det her. Og det er den rene hedenskap vi har på overheden her. Du ser en linje der den er delt i to der. Og det er visst for det er en lengre og en mindre del. Og så er den mindre delen delt i samme forhold igjen, kan du se, en større og mindre. Og den større der er delt i
den større delen er delt i en større enn mindre gjerning. Så får du et ABCD-forhold på den måten der. Og det er hentet fra boken Staten, og staten altså samfunnet, republikken, eller hva vi kaller det, Platons berømte bok, den største han har skrevet, den består av 10 bøker. Og her fremstiller han sin idé om hvordan mennesket skal ordnes i et samfunn. Og det er sånn at alt under denne strek her, i B her, det er ting. Det er bord, og det er antenner fra bilen som jeg har i hånden her, det er briller og bøker, og det er hva som helst. Og der A, det er skyggene av de der. Her har du en pinn her, og på lerretet ser du en skygge av den. Så denne pinnen, den hører til i B, og skyggen her hører til i A. Er du med på det? Det er skyggenes og tingenes verden. Det er en uverdig verden hos Platon. Over B-en her i C har du den teoretiske verdenen, der du har matematikken, og abstraksjonene og begrepene. Og når du kommer opp i D, så er du totalt forlatt denne verden, og ligger i såkalte dialektikken, den filosofiske spekulasjonen. Så man har altså her et slags A, B, C, D-forhold, hvor man stiger opp fra det laveste skyggeland til tingene, til abstraksjonene, til den rene filosofi, den rene idé, ideen som sådan, helt uten noe som helst forandring, blir ikke større, blir ikke mindre, blir ikke annerledes, alltid den samme, fikserer til evig tid den rene idé. Dette er hedenskapens ypperste produkt fra oldtidene som vår kultur har litt under og den dag i dag lider under. Dette har med erkjennelse å gjøre, og jeg kunne gi det her skjemaet her, det står på dansk, hører du ikke det jo? Jeg har nemlig to på norsk, det er en dansk her, og det er det samme linjebildet her med A, B, C, D, og så ser du her det illusjonens verden, og så er det formodningene, og så er det en matematiske tenkning, diskursiv tenkning, og det er en dialektiske tenkning, og så har du hva som tilsvarer i verden der utenfra. Her er skyggebildene, her er tingene, her er objektene, ideene som objekter, og ideer som objekter for filosofisk erkjennelse. Så her er det den intellektuelle verden, den spekulative verden, og her har du den tinglige verden, altså som vi kjenner den. Og det som nå er viktig å legge merke til, når man talte i oldtiden og i middelalderen om realisme, så mente man at det var dette over denne strek her som er det reelle. Det er ideenes realitet man taler om, ikke tingenes realitet. Når jeg sier her sanghefte, så er det dette som er realiteten for oss, er det ikke det? Det er den sansbare verden. Du kan se det har en viss farve, en viss form, en viss vekt. Ikke sant? Det har en funksjon. Det er i verden, i tingenes verden. Dette er null og niks verd for Platon. Det er ideen sanghefte som har verdi for Platon. Ja, jeg er sure på det. Og denne altså vi må Torben, I'm happy to speak 10-15 minutes to the English speaking people and explain all this very shortly, very quickly, because it's impossible to translate when I speak so quickly. Okay. Derfor den der idérealisme man levde med i middelalderen, det var ideenes realitet, og ikke tingenes realitet. Vi har vendt verden opp ned i dag. I dag er det tingenes realitet, ikke sant? Den materielle verden, den vitenskapelige verden, den praktiske verden. Det er det som er realismen for oss, og det andre er spekulativt. Så vi ligger i to verdener, en tingverden med utgangspunkt i tingene her, eller en utgangspunkt i ideene. Og kirken og vår kultur har arvet denne her platonske modell for samfunnet. Og så kommer det som er det store, en stor idé nå, å trekke det her frem over hodet. Vi må ikke gå for langt inn i det her, for det er bortkastet. Saken for Platon er den, at de som kan spekulere dialektisk, filosofen her oppe i det er den gruppe mennesker som har rett til makten. Skal gjenta. Hvem har rett til makten? De som har teoretisk innsikt. Hvem har ikke rett til makten? De som kun er praktiske mennesker. En murer, en blikkenslager, en baker, han er en trell, en slave. Han hører til det den stand, skomaker blir din lest. La de som vet de der, la dem styre. Derfor har det et slagord fra Platon som heter, et samfunn blir først godt når
filosofen blir konge, eller kongen blir filosof. Det er bibelsett en avskyelig tanke. Forstår du det? Nei, det tror ikke du forstår. Du ser ikke ut som du forstår det. Men vet du hva? Det må du forstå. Makt gis ikke den som har adgang til informasjon, eller som har teoretisk innsikt. I Bibelen er alt arbeid, ærlig arbeid, likeverdig. Husk på, i vår kultur har man hatt, for eksempel i Danmark, hvor jeg bor, inntil for nylig kunne en akademiker tjene, jeg vet ikke, 5 ganger så mye som en håndverker. En håndverker var bare en håndverker. Har du tenkt på det? En mann som leser i bøker og bare forbruker og aldri produserer, han får 40 000 i måneden. Mens en annen får, i dag får en håndverker mye mer enn han gjorde for 10-20 år siden. Men det var inntil helt for nylig har det vært sånn at akademikerne har hatt svimlende høye lønninger fordi man har denne arv fra Platon og dette er fint. Og jo mer teoretisk, jo mer prestete, jo mer uvirkelig, jo fjernere fra verden og realitetene, jo finere, jo flottere, og jo mer makt skal du ha. Makteliten skal være der. Legg merke til Frankrike, som vi skal inn til for å innsamle de europeiske unionene. I gåsøgne, hele ledelsen i Frankrike, industri, i det sosiale liv, i politiske liv, de er alle sammen elever fra eliteskolen. De er alle sammen utdannet latin, matematikk og teori og teori og bøker. Og du må reise til Tyskland på kurset etterpå for å vite hvordan man lærer å kjøre en bedrift. Det har man gjort de siste 20 år intenst for at Frankrike skal ikke sanke bakut. Folk, ikke fordi folk er dumme, men fordi de har en helt annen teoretisk tilgang til tilværelsen. Hvis du går til franske parlament, så vil du finne at det er teoretikere og eliteutdannede mennesker som sitter der. Hvis du går til Riksdagen i Sverige, eller Stortinget i Norge, eller Folketinget i Danmark, så sitter det fiskere og landbrukere og håndverkere og lærer, helt alminnelige mennesker. Og det er merkelig, eiendommelig og uakseptabelt jo lenger du kommer syd i Europa. Du forstår det? Fordi den der klassiske modellen overlevde mye sterkere i Sydeuropa av innlysende grunner enn den har her i Nordeuropa. Og det er det vi er i ferd med og skal selge ut på. Vi må forstå at den frihet vi har, den er enestående historien. Og USA er det deiligste land i verden på dette punkt. For i USA så er de altså akademisk klokeste og de praktisk nyttige. De står skulder til skulder, altså. Det er masse snobberi i USA. Systemet forsøker å snobbe tilbake til gamle europeiske ideer. Men USA har hatt en sånn fri enterprising-style som har velsignet det land fremfor alle andre land. Det kjenner du til, ikke sant? Behøver ikke bruke tid på det. Vel, det var bare for å si at, nå skal jeg si hva jeg ville si, at når vi har en sånn ledelsesmodell som vi har i Europa, det klassiske Europa med kirken, så har vi hentet den modellen, ikke fra Bibelen, ikke fra Jesu ord. Vel, vi har hentet den fra Platon, fra hedenskapen, fra ikke-bibelske kilder. Og derfor har det disse to systemer som tørner mot hverandre og står som fiender og uakseptable på hverandre. Jeg har her noe som jeg håper kan virke. Jeg har ikke prøvd det før nå. Kan disse her skrive her på Torun? Hvis det kan, så vil jeg tegne en. Kan det ses? Hvis du lager en sånn pyramide her, så lager jeg en sirkel på toppen der, og så setter jeg F, P, for eksempel. F-en står for filosofen hos Platon, P står for paven i det klassiske Europa, som står på toppen i dette systemet. Under filosofen her har du en gruppe som kalles hjelpende hos Platon. Det er de som tjener filosofens hensikt med å se til at samfunnet makker rett under filosofens gode ideer. Er du med på det? Det kalles hjelpende. I det kirkelige systemet er det først og fremst den ordinerte prest. Du vet, presten, når han er ordinert, har en egen makt. Hokus pokus, du kjenner det her, ikke sant? Han kan noe som et vanlig, ikke-ordinert menneske kan. Du vet hvor fjernt det er for profetien sånn. Men sier ingen på innsikt, udommelig innsikt, ikke en menneskes karakter forandres ikke ved en stilling. Men i den katolske kirke så har man den lære at når en pave, han værer seg aldri så korrupt, i og med at han blir pave, vet han noe, kan han noe, og formår han noe som han ellers ikke kunne hvis han ikke blir pave. Derfor pavene, de anerkjenner jo at pavene har vært korrupte, skriver pavekirken åpent om og har gjort de lange, lange tider, og de skjuler det overhovedet ikke. De sier noen av pavene har vært
värre än vilde dyr. De har varit helt oacceptabla i världens scene socialt sett. Men de har varit paver. Och som paver talar de uppenbarligen ex-katedra, Petri alltså. Och de talar på vägna av Peter, den första paver. Och talar på vägna av vår Herre. Då är de uppenbarligen i kraft av sin stilling. Och vi har, det där flyter ofta över oss i protestantismen. Att i och med att människor blir ordinerat eller satt i sidan till en gärning. Så tror man att man får en insikt. Eller ens karaktär förvandlas. Eller man blir föredlad på en eller annan måte. Så man blir bedre än man var för man kom i den positionen. Och det är dessa håndlangare in under paven. Först och främst prästerskapet. Men så en grupp till som vi kallar den offentliga makten, civila myndighet, statsmakten. Som skulle vara hjälpande eller tjänande på de goda idéer. Därför så har du neden under dessa hjälpare. Så har du samfundet delt in sån i klasser. I ständer. Och du måste huska på att i vår nordiska land. Var det ständersamfundet. Helt upp till 150 år sedan. Hade vi ständersamfund. Och du har en stand där. Låt oss säga, den som tillhör den stand. Han må tillhöra den stand. Han född där ska han dö där. Och ingen annan städer. Du må inte gå upp i systemet. Du kan kun gå ner eller till sidan. Och av samma grund så har du ett kommandosystem som bestyr att kommandon går här först och vad det gör. Kommandon går helt först och främst från toppen via hjälpene. Och så går den, för exempel när det gäller denna stan här, så kan man motta en order ovanifrån. Man kan ge en order ned. Man kan samarbeta till dem vid sidan av. Vi är på samma nivå. Men du kan aldrig motta order nedifrån. Är du med på det? Hvis du tillhör det där så kan du ge kommando ned. Du kan motta ovanifrån. Så kan du kommunicera med likestillade. Det systemet är ett ont system. Det är ondsinn. Det är basalt korrupt och ödelägger människor. Jag kunde snacka om det i timesvis. Det är simpelthen värd att hata ett sådant system. Ständesystemet, klassesystemet binder människorna så tro att det är andra människor som har rättigheter och myndighet över en på den måten där. Och det är det som ligger i det här berömda princip som du känner till från Maastrichtavtalen för Europa som heter subsidiaritetsprincipen. Pröv att skriva det här. Subsidiaritetsprincipen. Jag vet inte om det kan läsas, men du har hört ordet. Det heter på dansk närhetsprincipen, meget falskelig så kallt. Men det är ett ord man har valt att översätta det med. Detta som vi ser här, den här pyramidstrukturen som har hämtat från Platon med filosofen på toppen, som kyrkan övertar och får paven på toppen och prästerskapet på toppen och hjälpen är där under och så klassen är där under. Det system, det heter i moderna katolsk statslära subsidiaritetsprincipen. Det är navnet på det. Och det är grundstammen, grundjörnesten i den tänkning om demokrati i gåsöjnen som man har i det europeiska fällskapet grundlov idag. I Maastrichtavtalet. Okej. Jag tror jag ska försöka att gå lite vidare. Jag har inte ödelagt lärare det. Jag vant att stå på tavlor att jag glömmer mig. Nu går jag till något mer trivialt här och ger dig ett bild på det vi kallar Maastrichtavtalens uppbyggelse. Och det gör det ganska kort och överfladiskt. Det är en söjle, det är en annan söjle och det är en tredje söjle. Det är tre söjler i Maastrichtavtalen. Och det må man förstå att hvis det inte var för Danmark och Storbritannien och delvis Holland och delvis Tyskland så ville det varit en söjle i Maastrichtavtalen. Den första söjlen, den innehåller allt det som det klassiska EF för EU kom till handlar om. Det är fälles industripolitik, landbrukspolitik och fiskeripolitik. EG. Alltså det klassiska EG eller EF, det är det som ligger i den första söjlen här. Här kommer inrikespolitik och här kommer utrikespolitik. Alltså utrikespolitik och fälles här och inrikespolitik, politisamarbete. Det ligger i söjle 2 och 3. Det fick nordeuropeiska medsvorna, alltså i EG, fick sagt att det må vi skjuta in i framtiden. Vi kan inte ta med under fälles lovgivningen idag. Därför har du tre söjler. Nå för exempel Sverige eventuellt skulle säga ja till Maastricht, så säger du ja till denna traktat här.
Vi sier ja til ikke lenger å ha en svensk fiskeri, landbruks- og industripolitikk, som Danmark i dag ikke har det. Så sier de ja til at de andre ting, søyle 2 og søyle 3, skal komme inn under EF eller EU i fremtiden. Om det blir i slutten av dette 10 år, om det blir begynnelsen av neste årtusen, eller etter 96, det er veldig vanskelig å si, eller om det blir i det hele tatt. Men det er ideen. Og danskene har hatt veldig mye å gjøre med å forskjøve det her inn til 3 søyler. Du forstår det. Men så er det en overligger her, og så er det en underligger. Underliggeren her i Maastricht-avtalen, den er alle de særavtaler som landene har når de har inngått Maastricht-avtalen. Svenskene har for eksempel spesielle ønsker om sine landeiendommer. For eksempel sine hytter langs kysten i Sverige. Og vinmonopolet, hva heter det på svensk? Systembolaget. Og så videre. Har man særavtaler med særlige regler for hvordan man i en overgangsperiode skal kunne handskes med svenske forhold? Det ligger alt sammen her, nede i artikler. Så du har de 3 søyler, og så har du artiklene her, særavtaler. Men så har du en overligger, som egentlig er de grunnleggende prinsippet for denne statsdannelse. Og det er i denne overligger at du har subsidiaritetsprinsippet plassert, og det er i begynnelsen av Maastricht-avtalen. Nå har vi ikke så veldig mye tid, det vet jeg alt om, har jeg etter hvert lært, men nå skal jeg kort vise deg første søyle. Den ser sånn ut der. Du kan jo selv se hva som ligger i første søyle. Vi har ikke tid å lese det. Økonomisk monetær union i slutten av 10-året. Risenpolitikk, forbrukerbeskyttelse, utdannelse, kultur, utvikling osv. Og så er det jo alt det som vanligvis går inn under EG og EØF-avtalen, Europeisk økonomisk fellesskap. I søyle 2, det her skal jeg gjøre hurtig ferdig med. Søyle 2 ser sånn ut, så du ikke er helt fremmed for det. Det er litt dumt å være helt fremmed for disse tingene her. Det er forsvarspolitikk, Vestunionen, som nordmenn ikke har noen vanskeligheter med å si ja til, som danskene har veldig motforestillinger mot. Og svenskene er jo offisielt nøytrale, i virkeligheten er de jo ikke det. Men vi er også villige til å gå med på denne forsvarsunionen. Ifølge Carl Bildt så er det ingen problemer med den forsvarsunionen. Så det er felles aksjon, og den duer jo ikke så mye. For eksempel i tidligere Jugoslavia, de er jo hele klappet sammen. Og så er det felles holdninger til, i politiske spørsmål. Alt det her skal komme med. Det er dette man sliter med å få fremlagt nå i den nye, i planen for en ny traktat for det europeiske fellesskap som kommer i 96. Og du kjenner til det som skjedde på Korfu nå i uken som var. Alle har hørt om Korfu og toppmøtet på Korfu, hvor for eksempel britene John Major tar og så vetoer han ut De Haan fra Belgien, som foreslått av Frankrike og Tyskland, først og fremst Tyskland, og sammen med Frankrike, har de avtalt seg imellom før man kommer sammen på Korfu, at de vil fremme De Haan som ny kommissær, altså første kommissær i kommisjon. Så sier britene, det vil ikke vi finne oss i, og det er innenrikspolitiske vanskeligheter som gjør at britene sier sånn, men det er også en grad av irritasjon i Storbritannia over at Frankrike og Tyskland spiller bak kulissene og forsøker å tvinge gjennom sin kandidat. Og hva er det britene offisielt tar imot denne kandidat? Jo, han er unionist, det vil si han vil sentralstyre, han vil stor regjering, big government, altså sentral avgjørelser i alt og alle ting, og hindre desentralisere avgjørelser. Og det er alt det som ligger inn under denne andre søyle, som De Haan gjerne vil trekke inn i den første søyle, men som britene vil holde så langt borte fra første søyle som mulig. Er du med på det? Så har du tredje søyle. Den ser sånn ut. Og det gjelder også det samme der. Ja. Jeg vet ikke hvor den skal stå. Her, det vet jeg ikke. Du ser her altså at det er politisamarbeid, tollsamarbeid, strafferettslig samarbeid. Danskene frykter det her som pesten. Strafferettslig samarbeid. Man forestiller seg tyske politifolk i Københavns gate. Først og fremst i Vibe, senere i København. Og det vil man ikke ha. Og så videre og så videre. Men det som er poenget er at hvis du er sterkt unionsorienteret som europeisk politiker, som De Haan er det,
så vill du att denne här söjle 3 och söjle 2 som vi snackat om ska komma in och få samma status som söjle 1 har det i Maastrichtavtalen idag. Och det är det danskarna inte vill, det är det britterna inte vill och det är det många borgare i Europa inte vill, både i nord och syd. Men det är det som politikerna, det stora flertalet av politiker och parlamentsmedlemmar över Europa, de vill nettopp en sån centralisering av makt och köra söjle 2 och 3 allt under 1. Då vet du vad det är som. Men subsidiaritetsprincipen ligger alltså i den överordnade de överordnade principer på hur denna statsdannelse ska vara och det är den överordnade unionsprincip som heter subsidiaritetsprincipen. Ja, är det vi och är det trött nu va? Det är någon som somnar av serien, det är tillåtet. Men då ska jag visa dig ett schema här som du kanske som syndagsadventist är intresserad i. Den listan där, den berättar vad behandlas idag i det europeiska fällskapet, i union. Här har du alltså från allmänliga anläggningar, ekonomi och finans, justits, landbruk, det inre marknaden, socialminister, forskning, transport, miljö, fiskeri, industri, energi, budget, utvecklingsarbete, förbrukarpolitik, utdannelse, sundhetspolitik, kultur, turism. Se alla de där områdena där som täcker europeernas liv och levnad från morgon till afton, från förår till förår. Så det ligger in under den lovgivning som hör till under, i Maastrichtavtalet och den nya unionen. Så spör jag dig, och det kan du säkert finna ut, vad är det som manglar det på det schema där? Kristendom, kyrkan, religion är utelukket. Därför måste du hålla det klart att EU, eller EG, och EU, ja EU, eller Europeisk union, inte har någon lovgivning om kyrkliga förhåll. Det är inte så att du, när du kommer in i EU så kan italienska präster komma till att uppträ i Umeå. Folk är sydtyska biskoper till Sverige. Alltså, svenskarna styr sig sin kyrka, alla nationer styr sig sin kyrka. Så säger du, var så faren med EU. Det är ju totalt skillnad mellan kyrka och stat på denna måten här. Jag ska försöka förklara dig på följande måte. Ska vi pröva den förklaringen kort? Kan jag gentaga den senare, hvis möjligt? Det är så att det är något som heter en sociala dimension i EU. Denna sociala dimensionen handlar om arbetsmarknaden, om miljö, om lönning, om lönninger, om likestilling mellan man och kvinna och allt det som hör med i den sociala dimensionen. Den sociala dimensionen är britterna står utanför. För de har en sån opt-out-clause eller opt-in-clause. De kan stå utanför och så kan de komma med, så är det opt-in. Och de kan stå inför och så kan de hoppa ut och så står det opt-out. Så britterna har liksom klart att få det sånt till att de kan hoppa in och hoppa ut omkring dessa ting som det passar dem och de ser tiden an. Dansken är bland de som har kämpat stärkast på en social dimension i EF. Och man menar att det är kun vid internationellt samarbete att man kan ordna sociala, ekonomiska och likestillingsproblem i samhället. Problemet med den social dimension är att i den social dimension ingår det i Maastrichts tankegång och politikernas tankegång politiska partiers manövre, möjligheter och hänsyn. Och så står det i Maastrichtavtalet att politiska partier ska arbeta för att främja union. Inte skall, men det är det de ska vara till för. Utöver det så är det så att hvis du spör vad som ellers kan komma med i den unionen, så kommer för exempel ting som intresserar adventister, det är söndag. Söndagsfri. För det är ett socialt spörsmål. Socialdemokraterna, eller ja, socialistiska grupper är den största gruppen i det europeiska parlamentet. Vi har 200 kandidater där, cirka 200 kandidater efter sista Europavalet. De kristendemokratiska partier har 190 kandidater. Dessa två grupperingarna har totalt flertal bland 567 medlemmar i parlamentet. De har absolut flertal dessa två grupperingarna. Och när det kommer till lovgivning omkring sociala spörsmål står de väldigt likt. Det är akkurat som debatten i Sverige för några år sedan om söndagshelgholdelse. Så visar det sig att en gudlös socialist, han vill också söndagslov. På samma måte som en kristen vill söndagslov, men de vill det av forskjellige grunder. De kristne vill det för att folk ska få lov av det att gå i kyrka och tillbe sin Gud. Men socialisterna vill det
för att man inte ska utpina och utbyta arbetskraften. Man ska inte kunna slava 7 dagar i uken. Man ska ha rätt till och lov sin rätt till en dag fri i uken, och den dag ska vara söndag av upplagda traditionella grunder. Som andra ord, om vi kikar efter hur denna statsdannelse EU ska blanda sig i så som strukturen är idag, och om de ska blanda sig i religiösa spörsmål, så är det inte via de formella spörsmål här, men det kommer indirekt in genom den sociala dimensionen. Och den är kommit in i mellan alla dessa här hela vägen igenom. Det vill jag inte bruka mer tid på i ögonblicket, men bara nämna det för dig så att du förstår att det på den måten det foregår och kan foregå. Då tror jag att jag inte ska bruka mer tid, för jag ser att församlingen är dödstrött. Vad är det som fejlar där? Är det mangel på ilt eller syre eller... Spörsmål? Ja. Jag skjønner ditt spørsmål, og jeg kjenner ikke deg, og så må du ikke ta med alvorlig når jeg svarer, vel? Ta med sånn litt lett. Det er et idiotisk spørsmål. Men det mener jeg ikke. Det er bare sånn på spøkeside, du er ingen idiot. Det mener jeg ikke. Men det er et idiotisk spørsmål på den måten at når Bibelens profetier sier at det skal gå sånn, så forteller Gud på forhånd hvordan han kan huske at det blir, huske i gåsøgne. Vi kan huske fortiden, Gud kan huske fremtiden. Han forteller hvordan menneskene vil velge, hvordan de vil gjøre det. Men Gud bestemmer ikke at det skal være sånn. Forestill deg at menigheten hadde vært tro, den første menigheten, etter pinsefestens dag hadde vært tro, så hadde frafallet kommet, og alle ting hadde gått hurtigere frem, og tingene var satt på plass, og Jesus hadde vært kommet for lenge siden. På samme måte, hvis adventisten hadde vært tro etter 1844, så ville Kristus vært kommet for lenge siden, til Ellen White omkring før gangen det var der. Det prinsippet. Ellen White, hun har et veldig sunt syn på det. Hun sier at vi er forpliktet til å arbeide for frihet og et åpent samfunn ved alle krefter. Hvis vi ikke gjør, blir vi gjort medskyldige i de som tyranniserer. Hvis du unnlater å stemme på de som gir de beste forhold for menigheten, så vil du bli tatt ansvar for Gud fordi at du stemte galt. Vi har en feil oppfatning av det å stemme. Det Ellen White er imot er å stemme på politiske partier, det vil si interessegrupper. Da sier vi adventister, vi er jo så kloke, og vi vet så godt om profetiene, så vi burde styre Sverige. Så rotter vi oss sammen som en interessegruppe for å fremme vår egen sak, og hensynsløst tvinger vår idé ned over hodet og folk. Nei, det er ikke det vi gjør. Vi stemmer for å fremme ideer på en helt åpen basis, i åpen debatt, og du har ikke to meninger, en på kjøkkenet der hjemme og en ute i byen. Du har kun en mening, og den er offentlig bestandig. Er du med på det? Derfor så synes jeg det er en soleklar plikt å stemme for eller imot det du mener er viktig i et samfunn, men du stemmer ikke partipolitisk, det vil si du stemmer ikke etter en interessegruppe. Politiske partier ødelegger demokratiet. Men demokratiet har så sterke røtter i Norden at man kan overleve delvis på tross av partiene. Og det partivelde som vi har i dag, det er koblet sammen med parlamentarismen. Vi sier det nå, parlamentarismen. Den idé at et flertall i parlamentet, i Stortinget, Riksdagen, eller Folketinget, flertall, skal også ha regjeringsmakten, det er parlamentarismen. Sånn var det ikke opprinnelig. Opprinnelig så var det sånn at det var en tredeling av makten. Lovgivende makt var adskilt fra utøvende makt, og begge to var adskilt fra dømmende makt, domstolene. Med parlamentarismen så er det sånn at flertallet i tinget, i riksdagen, får også regjeringen. Dermed får de både lovgivende og utøvende makt. Og hvis det er som i USA i tillegg at de kan velge dommene i høyesterett, så får de innflytelse på den dømmende makt også. Og hvem er det som har flertallet i tinget? Ja, det er en interessegruppe. Det kan du tydelig se på avstemningen. I Danmark og Folketinget er det en tavle på veggen som lyser av at de stemmer ja eller nei til forslag. Og det er merkelig at hver lampe på denne tavlen representerer hodet nede i salen, hvordan man stemmer. Og du vet hvor partiene sitter, det vet du fra før, etter hvor de er plassert i tinget. Og når det kommer et forslag opp, så stemmer det med et helt spesielle linje. Det går etter partiet, altså. Det er som at ingen i salen kan tenke, eller vil tenke, eller får lov å tenke, eller tror det er mulig å tenke. Man stemmer etter partiet og partipampenes interesse. Og de har da lovgivende makt, og de har regjeringsmakten. Og det er farlig. Og det er profetien sånn imot. Men er ikke imot at du stemmer for personer som du tror vil fremme Guds sak, og holde samfunnet åpent.
Og jeg personlig, så spør meg om min mening, jeg kunne ikke, jeg ville føle meg skyldig i de grader hvis jeg ikke stemte ned Europas forente stater. Men altså, det kan vi snakke mer om. Du vil si noe.